Ja, velkommen til Albertville og olympisk 500 meter. Og Jan Jansen, han en av de store favorittene på 500 meteren i dag. Like stor favoritt, det må jo si, Ove Jens Mey. Og som vi ser, det Dan Jansen som skal først ut av de to. Han kommer i det andre paret og har altså siste indre. Det jo vanligvis et stort problem på 500 meter, men Dan Jansen har vist at han kan klare det mange ganger. Det samme tilfellet har Ove Jens Mey. Han kommer i det fjerde paret, også med siste indre. Dette de to store favorittene, og så har vi to store outsidere på denne 500 meteren. Det Igor Sjelesovski, som kommer i det femte paret, og han har vært heldig å få siste ytre. Og så har jo japanerne et meget sterkt lag, og spesielt må vi vel ha et øye til Toshiyuki Kuroiwa i det sjette paret. Han har også fått siste ytre. Som dere ser av paraplyen her, så regner det i Albertville også i dag, slik det gjorde på 5000 meteren. Det betyr at vi vel ikke kan vente de helt store forholdene. Og så må vi da beklage at det ingen nordmenn med på 500 meter, og det jo første gang i historien skjer. Vi ser det også litt vind. Det blåser 7,2 kilometer i timen. Det 8 grader i lufta og minus 4,1 grad i isen. Så de helt store tidene kan vi vel ikke håpe på denne gangen. Nei, det helt klart. Det og det blir jo verre for hvert par her også, da, som de gjorde på 5000 meter. Og disse sprinterne som så sterke som de jo... De fleste vil jo ha hard is, hard og glatt is, og det de ikke her nå. Det var altså Ove Jens Mey fra Tyskland som vant 500 meteren i Calgary, satte verdensrekord da på 36,45. Ja, og den verdensrekorden den står jo fortsatt offisielt, men i år så har først Ove Jens Mey gått bedre enn det, 36,43, og Dan Jansen senere 36,41. Og det vi ser her nå, det to franske skøyteløpere som bare skal bevege seg så smått oppover isen for å prøve tidtakersystemet. Det Ove Jens Mey og Dan Jansen alle snakker om her nede nå. Ove Jens Mey, han har 30 ganger gått under 37 blank på 500 meter, mens Dan Jansen ikke stort dårligere. Han har 28 ganger gått under 37 blank. Og som Gisle sa, begge har satt verdensrekorder denne sesongen. Ove Jens Mey først på 36,43, og 6 dager senere på samme sted i Davos, så svarte Dan Jansen på tiltale og gikk på 36,41. Men det fortsatt Ove Jens Mey-rekorden fra Calgary som offisiell verdensrekord. Det også disse to da, som har dominert verdenscupen 500 meter fullstendig. De har begge vært øverst på pallen i... Enten har Mey vunnet, eller så det Jansen som har vunnet. Mey har 4 seire, Jansen 3, og han har stått over et av 500 meter løpene. Banerekorden her i Albertville, den har japaneren Yasunori Miyabe, som kommer i fjerde par. Han har gått på 37,47 i løp her 16. desember. Der var vel hverken Jansen eller Ove Jens Mey med. I det første paret skal vi ha Nick Thomas fra USA. Han har jo tilhørt verdenseliten i mange år. Han ble nummer 5 i OL 84 og 8 i 88. Han skal møte en 19 år gammel russer som heter Alexander Golubev, og han et stort sprinttalent. Han var best på 500 meter i det russiske mesterskapet i år. Ready?
Ja, så kom de godt av gårde. Kjapp takk på Golubev som har en liten ledelse på Tomet. Det blir en 2-3 meter. Passerer på 9-7. Det er en sterk åpning. Det er like bra som meg da han satte verdensrekord i OL for 4 år siden. Det var som en kanonkule ut fra start her og klippte gjennom yttersvingen. Ja, Golubev, han er det nye store talentet i russisk skøytesport. Han har et godt tak på Tomet her nå, men Golubev har hatt på bane på 500 meter denne sesongen og legger litt av på slutten. Men det ser ut som han står distansen fullt ut denne gangen. 37-51 på Alexander Golubev og Nick Tomet 37-83. Jeg har lyst til å be folk legge merke til starten på 500 meter her. Det er jo, den er jo så viktig å komme skikkelig i gang her. Og det vi ser her på starten her, det er aller ypperste hva vi kan se på skøytebanen. Det er skikkelig høyoktan når de drar i gang her. Ja, det var altså første stikk til SUS. Golubev, han er jo bare en av tre unge sprintere som SUS stiller med, i tillegg til veteranen Igor Sjelesjavski. Og så er det Dan Jansen da, en av de aller største favorittene. Og som vi så av reportasjen før 500 meteren begynte, han falt altså både på 500 og 1000 i Calgary. Klebtsjena, han har en årsbeste på 37-10 og har aldri konkurrert utenfor SUS eller utenfor hjemlandet noen gang. Ja, bra start på Dan Jansen, som er raskt på de første meterne. Dette her ser det ut til at Dan Jansen klarer å få et godt tak på. Har en 3 meter nå, 9-9. Men det er 2 tiendeler svakere enn Golubev. Han gjør en bra ytterstrek, men han hadde et lite hvile, om du kan kalle det, hvile seg rett før passering 100 meter. Det var ikke bra. Det er på slutten Dan Jansen pleier å gjøre sine 500 meter. Nå er han helt på høyde med Klutsjena, og går en god siste indre nå. Holder stingen perfekt. Et meget godt løp av Dan Jansen. Det blir en stor tid her nå. Han slår Klutsjena med 10-15 meter. 37-46 på Dan Jansen. Og 38-26 på Klutsjena. Ja, han var ikke helt på høyden akkurat rett før passering 100 meter her, men han rodde pent inn i inngangen. Men det er bare 500 deler bedre enn russeren Golubev, og det er et spørsmål om det her vi holder. Ja, det er også helt klart at russerne har et meget sterkt lag her, og det har også japanerne. Og i tillegg så kommer altså Ovi Jens Mei, verdensrekordholderen. I det tredje paret, Yonishi Inoue fra Japan. Han er relativt ukjent. Han har kommet inn nå på det japanske laget i aller siste øyeblikk, og er OL-debutant. Guy Thibault fra Kanada, han ble nummer 7 både på 500 meter og 1000 meter i Calgary OL. Ja, skal vi se om japaneren som er veldig kjapp i takten her nå. Ja, han har en liten ledelse på Thibault. Åpner på 10-1. Det er et tiendel bak Dan Jansen. Førstemann i serie i dag som legger armen på ryggen. Japanerne har gjort det for vane nå. Legger armen på ryggen i første sving. Skal vi se nå. Ja, skal vi se om Thibault kan innhente det. Jeg tror du ikke kan klare det, Thibault. Japaneren går en god siste ytre. Med hånden på ryggen der også. 35, 36, 37. Ja. Den var overraskende. Junichi Inoue opp i teten. 37-26. Og Guy Thibault 37-89. Og det var litt av en sensasjon. Ja, Junichi Inoue er altså fullstendig ukjent i Europa. Han har ikke konkurrert utenfor Japan, så vidt jeg vet før. Og han gikk seg inn på det japanske laget etter at han slo to av de som var i verdenscupen tidligere. Han har personlig rekord på 36-73, men det her er altså banerekord og 2 tiendeler bedre enn Jansen. Ja, og da
er det Ove Jens May. Han har altså også fått siste indre og møter Yasunori Miyabe, som er langt bedre kjent enn Inoue. Han er også en meget god sprinter. Ove Jens May, han forsvarer altså gullmedaljen og kan bli en av de løpere som har klart to på rad. Ja, så var Ove Jens May for tidlig i starten, og det tror jeg kanskje du kan angre litt grann på. Det betyr at han må være 100% sikker på at han står nå, og det er klart at det er ikke noe fordel. Disse gutta er jo gode til å gå på skuddet, da, som vi sier, men nå må han i hvert fall ikke gå noe før skuddet, for da er det bare garderobe neste. Det var et fantastisk løp Inoue gjorde. Han lå altså bak Jansen med et tiendel etter 100 meter, men en forrykende avslutning av japaneren. Og så Miyabe og May nok en gang. Der, Jansen er raskt ut igjen han. Jeg tror ikke han tappte noe på 20-starten sin. Han har en 2 meter. Skal vi se om han klarer åpningen til Inoue. 9-7 på meg. Ja, det er 2 tiendeler bedre enn Jansen. Jeg synes jeg har sett Ove Jens friskere på første 100 meter enn jeg står her nå. Ja, nå må du kjøre Ove Jens May. Han kjører seg inn også i ryggen på japaneren. Og kommer på han i siste indre. Kan du klare avslutningen av svingen? Det klarer Ove Jens May perfekt. Og Inoue hadde altså 37-26. 37-26, klarer du det? Det klarer Ove Jens May! 37-14 på verdensrekordholderen og gullmedaljevinneren fra OL i Calgary. Og Yasunori Miyabe, 37-49. Det var jo en alldeles glittrende siste innersingen av det her. Ja, den satt virkelig som den skulle, og da sto virkelig Ove Jens May imot nervepresset her. Han hadde jo, som jeg sa, bare nødt til å stå da på starten her, og det jeg synes, som jeg sa, jeg synes jeg har sett den friskere på første 100 før, og det er klart at det her må alt stemme altså, skal det bli bra til sluttid. Stillingen når før Igor Selesovski kommer er altså at Ove Jens May leder på 37-14, ny banerekord, Inoue 37-26 og Dan Jansen 37-46. Ja vel. Igor Selesovski, han er jo i aller høyeste grad en av outsiderne her. Og så har han vært så heldig da å få siste ytre. Og det kan jo bety mye for en så stor og kraftig løper som Igor Selesovski, som av og til har problemer med å klare indre. Peter Adberg, han går vel 500 meter først og fremst for å varme opp foran morgendagens 1500 meter. Ja, så kommer også Selesovski godt ut. Men Atberg følger han bra på de første meterne. Men det er Selesovski som har en liten ledelse. Åpner på 10-1. Ja, det er samme åpning som japaneren Inoue på andre plass. Han var nølende hele første langsiden her, Selesovski. Han var liksom ikke rette rytme på det. Skal vi se om han kan levere en glimrende avslutning. Skulle ikke ha noe problemer med siste ytre. Og Adberg, han ble hengende etter. Det er altså Ove Jens May som leder. 37-14. Klarer du det, Selesovski, som stivner litt på slutten? Det klarer han ikke. 37-57 på Selesovski og 38-33 på Peter Adeberg. Og dermed er det uforandret i teten så langt, men så opp på skjermen at Selesovski gikk inn på sjetteplass. Adeberg forløpig sist med 38-33. Ja, det var helt klart at Selesovski var ikke på høyden her på første 100 meter. Han gikk her og nærmest var litt ukonsentrert, synes jeg. Det er vel kanskje å ta litt hardt i, men det var ikke det rette taktene på Selesovski her. I det sjette paret så kommer nok en outsider, Toshiyuki Kuroiwa fra Japan. Han har altså siste ytre. Han møter den 20 år gamle russeren Vadim Shakshakbayev, som har 36-94 i år, mens Kuroiwa har 36-81 som årsbeste. Ja, ikke noe sur der.
Og det er vel, ja, det er helt jevnt oppover mot 100 meter. Kanskje japaneren en liten tanke foran. Åpner på 10 blank. Ja, det er samme åpning som Inoue, men det er 3 tiendeler bak meg. Og hvis vi skal se på japaneren her, som også legger en arm på ryggen, så var ikke det noe dårlig valg fra Inoue. Jeg tror det er Kuroiwa som kommer til å stikke av med det. Han har siste ytre. Han går en glimrende siste ytre der, har ingen problemer. Mens Shakbayev kommer litt langt ut. Det er altså landsmannen som leder til nå på 36-37-14. Ah, det var nære på! Men det er dobbelt japansk så langt. Toshiyuki Kuroiwa, 37-18 mot Vadim Shakbayev, 37-76 fikk Shakbayev. Og det er jo nummer 1 og 2 da, som har kjørt med en arm på ryggen i begge svinga. Ja, det er altså Ove Jensmei som regjerer tronen så langt med sine 37-14. Foran Toshiyuki Kuroiwa, 37-18. Og Junichi Inoue, 37-26. Ja, jeg tror det skal bli vanskelig å gjøre noe med disse tre i teten nå. I det sjuende paret, Sean Island fra Kanada mot Hans Markström. Svenskene, de stiller med fullt lag de på 500 meter. Vi har altså ingen. Ja. Sean Island, han har en rask takt, men det går ikke så veldig fort fremover. Markström klarer å matche dette han. Åpner på 10-2. Det er dårligste åpningen så langt. 2 tiendeler bak Kuroiwa i forrige par. Ja, sleit litt inngangen i Markström her, og vi har vel heller ikke noe god yttersving. Nei, kan du gjøre noe med dette da, Hans Markström? Du har siste indre. Kan få problemer ved utgangen av den. Det gjør du ikke. Da er vel ikke farten så alt for stor heller. Det blir jevnt opp mot mål, men det er Sean Island som vinner dette. 38-70 og Markström 38-89. Ja, det er de to dårligste tiende så langt. 13 og 14 plass som vi ser, og vi er altså over i pulje 2. De seks første parer, det var den siden av gruppa, gruppa 1. Ja, det skal vel bli problemer og for noen av hver som kommer nedover her og klarer Ove Jensmei. Det er mye som skal til å nekte han nå. 2 gull på rad. Det skal vel i hvert fall være problemer på den isen som er nå frem til vanning. Det er, hvis det er noen som skal kunne gjøre noe i teten her nå, så må det være etter 12. par da. Det var jo da vi har vanning. Ja, det var i hvert fall det som ble sagt på forhånd, men det som skjer her nå, det er at ismaskinen blir kjørt fram. Og overraskende, det er ingen av oss TV-kommentatorer her som har fått melding om det. Og da er altså situasjonen før vi skal ta fatt på det åttende paret etter vanning. Det er at Ove Jensmei er på topp med 37-14. Det er en ny banerekord her i Albertville. Nummer 2, Toshiyuki Kuroiwa, Japan, 37-18. 400 deler altså. Nummer 3, Junichi Inoue, Japan, 37-26. Nummer 4, Dan Jansen, USA, 37-46. Nummer 5, Yasunori Miyabe, Japan, 37-49. Og nummer 6, Alexander Golubev, 37-51. Og så korrigerer tida til Shakbayev, han gikk 37-86. Roland Brunner, han har hatt en fin utvikling denne sesongen. Han startet som nummer 32 i det første verdenscupløpet. Og 2 måneder senere så har han gått seg helt fram til 17. plass. Og han er vel, det kunne vel tenkes at Mikael Hatschiff kunne konkurrert med han om denne plassen. Hvis Østerrike skulle bare ha én løper. Men de satser på at 21 år gamle Roland Brunner skal utvikle seg videre og kanskje bli en mann for Østerrike på Lillehammer i 1984.
Ja, så blåser starteren. En liten tjuvstart. Han var ustø, eller han sto ikke rolig. Han beveget ikke skjøyte, men beveget knærne. Det ene kneet sitt beveget, og det er nok. Helt riktig. Ja. Roland Bronner får altså en advarsel. Og det betyr det, Roland, at du må stå stille neste gang. Ellers så er det slutt for deg. Starteren er ubønnhørlig der. Ready. Ja, og så var vel Piers litt grann urolig. Han er raskest i takten, har kanskje en tankeledelse, basert på 10 blank, men det var Bronner som var først. Ja, det er samme åpning som Kuroiva for eksempel på andreplass så langt. Ja, Piers har takten, men det ble ikke noe særlig framdrift av det. Det ser flott og sprinteraktig ut dette her, men jeg tror ikke det går fort nok, det gjør ikke det. Nei, Roland Brunner, dette her kan du klare med en god siste indre, men du har litt problemer, og så faller du. Åh, han er uheldig, Roland Brunner. Han kommer seg på bena igjen. Martin Piers vinner dette. 38-15. Og Roland Brunner, uheldig, faller igjen nå ut på grusen. Bare han nå ikke har skadet seg. Neida. Roland er opp igjen. Det gikk greit det. Det er første gang jeg har sett en skjøtter på dette 3 ganger på en 500 meter. Ja, skal vi se. Her kommer først det ene fallet. Det så nesten ut som han skulle ta med seg Martin Piers, men han klarte å hindre det. Kommer opp på bena igjen, men mestrer det ikke og faller nok en gang. Og så falt han da, også når han hadde passert mål. Bjørn Forslund fra Sverige. Jonman Kim fra Korea. Jonman Kim, han er 18 år. Har en årsbeste på 37,81 og ble nummer 11 i verdenscupen i Berlin. Og han vant også 500 meteren i junior-VM i år. Oi, her var det svensken som var for tidlig ute. Det er lov å prøve seg, men det er grenser også. Det er det. Jeg vet ikke om jeg kan nevne at vi trodde Søndral satt verdensrekord med fall i Herrenfen før 6 hadde vel han. Og da må vel Brunner ha verdensrekord med 3 fall på 42,18. Vi utroper han her til verdensrekordholder med 3 fall, helt klart. Ja, og da sitter det en her oppe som heter Sten Stensen som har mistet den rekorden. Han hadde den på 43 blank, tror jeg det var. Skal vi se hva Kim kan klare her. Ja, så kommer de godt ut, og Kim er den som er kjappest i takten av de, og har et par meters ledelse opp til passering. 9-9. Ja, en bra åpning. Det er 10 del bedre enn Piers i forrige par. Og her kommer Kim voldsomt ut av første ytre. Ja, og kjører seg helt opp i ryggen på svensken. Har fortsatt den kjappe, fine takten. Skal vi se om du kan klare innersvingen din, Kim? Det går bra det. Mestre indre også veldig bra. Vinner over svenske med 10-15 meter blir det nok. Et bra løp av Kim dette her. Ja da, 37-60 på Jonman Kim og Bjørn Forslund, 38-24. Ja, det er en 8. plass det så langt på koreaneren. Og det er faktisk personlig rekord. Og Forslund, han er jo så langt da beste svenske. Ja, beste svenske på en forløpig 13. plass. Og du kunne si at de treffer bra med formen 2 når du kan sette et pers på deg før her. Ja, han perser seg med 2 tiendeler. Meget bra. I det tiende paret, David Kreutschenk fra USA mot Sun Yol Chagall fra Korea. Også en meget god koreaner. Skal vi se om han kan slå landsmannen sin. De er omtrent like gode, disse to. Ja, kjapt ut på koreaneren som har et par meter på amerikaneren allerede. Det var en flott start han leverte her. Det kan bli en bra åpning på han. 9-8. Det er bare tiendelen bak Ove Jens May. Ja, prøver å legge armen på ryggen. Greier ikke å litt utstå ved utgangen, men du verden for en takt og en utgang hadde allikevel. Og han vil nok ha tatt igjen amerikaneren ved inngangen til svingen.
Det blir vanskelig med den store farten i siste indre. Men han legger armen på ryggen og mestrer den helt perfekt. Ingen problemer. Det blir bra tid på Chagall også. 36-37. Ja, 37-71 på Chagall og 38-28 på Cruijff. Ja, moro å se på dette her. Han var litt urødig, spesielt i første svingen, men var ikke noen nølinger likevel ved inngangen til siste indre her, og banka til. Ja, det helt klart at både John Van Kim og Sun Yol Chagall, de kommer til å ta opp arven etter Keith Abba, som ble sprintverdensmester i Tromsø for et par år siden. Og da skal vel det være to unge gutter som vi skal være spesielt oppmerksom på når vi kommer til 500 meteren på Hamar under de olympiske leker. I det 11. paret, Robert Dubreuil fra Kanada mot Gerard van Velde fra Nederland. Og Dubreuil, han har en 8. plass han fra verdenscupen i Davos, mens van Velde, han er Nederlands største sprinttalent, og han kan nok etter hvert plassere Nederland langt fremme i tetbildet i internasjonal sprint. Er vel litt tidlig ennå, han er bare 20 år, men har en så god tid i år som 37-42. Og så kommer de frem til start igjen. Starteren var ikke helt fornøyd med hvordan de kom frem til start. Litt ulikt. Nå ser det ut til å stemme bedre. Ja, der kom de godt av gårde. Skal vi se om van Velde kan matche Dubreuil. Det er helt jevnt. Kanskje en liten ledelse på van Velde. 9-9. Ja, bra åpning igjen. Tiendel bak Chagall i forrige par. Urødde van Velde i første ytre, men har samlet seg bra, synes jeg. Og klyver skikkelig nedover venstresiden. Ja, en flott langside av van Velde, men den siste indre er jeg litt redd for. Du kommer langt ut, men du klarer det. Et bra gjennomført av van Velde dette her. Det blir vel ikke det helt store. 37-49 på van Velde. Det ble ikke medalje, men det var et meget godt gjennomført løp av Gerard van Velde. 37-86 på Dubreuil. Tok seg pent inn igjen etter en litt... jeg har brukt ordet søpplete før, og jeg bruker det om han i hans største utvisning her. Samlet seg ordentlig på venstresiden. Og han, vi har jo sett van Velde i siste indre tidligere denne sesongen. Det har blitt to fall da, men denne gangen, når det gjaldt som mest, så klarte han det altså. Det er samme tid som Miyabe fra Japan, og de deler altså femteplassen, og det er bare 700-deler bak personals fra Herrenfeen, og det er imponerende her på de forholdene. I det 12. paret, Kevin Scott fra Kanada mot Inhon Lee fra Korea. Kevin Scott, han kan også gjøre det bra. Han ble nummer 7 i det siste verdenscupløpet i Davos. Han er en kjapp løper, denne kanadieren, og har en klar ledelse på koreaneren opp til passering. 9-9. Det er en sterk åpning, samme som van Velde i forrige par. Det er et lite, liten glipp i starten, kanadieren her, men det gikk under tida likevel, altså. Det synes jeg er bra. Ja, innholdet, han er ikke av kaliber med Kim og Chagall. Det er kanadieren som vinner dette paret helt klart. Går en brukbar siste ytre også, men det dabber noe av nå på slutten. Det blir nok over 38, ja. 38-0-10 på Kevin Scott, og innholdet 38-74. 38-0-2 på Scott, en foreløpig 15. plass som vi ser på skjermen. Altså 14 mann som har gått under 38 blank så langt. Ja. I det neste paret så blir det vel... Ja, nederlenderne de jubler for Rintje Ritsma selvsagt.
Rintje Ritsma, som satte pers i EM i Herensen i år med 37,99. Og han gikk en meget god 500 meter da, men det er jo i morgen at det virkelig handler om store ting for Rintje Ritsma. Han er jo en av favorittene på 1500 meter. Og Senanovic, han kan vi vel ikke vente så veldig mye av. Jugoslaven har 43-41 i år. Og det ville ikke holdt å slå Bernt Evensen og Klas Thunberg i Lake Placid i 1932 en gang. Men Rintje Ritsma, han er rask, han er sterk, han er god også på 500 meter. Har en soleklar ledelse og passerer på 10-1. Ja, det er to tiendeler bak Scott i forrige par. Ja, det er fort etter å være, hvis du samler ned med spesialsplitteren her. Nå er jo Rintje allrounder da. Og så prøver han å gli litt ut der borte. Skal vi se om du mestrer siste indre, Rintje. Ja, det går greit det. Ikke noe problemer der. Men det blir vel for litt seie drag for deg på 500 meter. Men det blir en bra tid. 38,51. Det må vi si er bra av en allrounder. Og Stenanovic, 43,09. Ja, og grunnen til at det er interessant å gjøre dette her, det vil jeg tro er fordi at han vil ha litt spenning i beina til det som skal skje i morgen. Det er jo ingen annen, han har jo ikke sjans til å ta noen medalje her, og det vet han jo på forhånd. Så det er rett og slett bare for å vekke kroppen litt. Ja, og det er bare Rintje Ritsma og Peter Adberg av de vi forventer skal kjempe om medaljer på 1500 meter i morgen, som går 500 meter. Ådne Søndrål, han kunne vel ha gjort det, men han har vel kanskje litt erfaring fra litt klabb og babb på 500 meter, så det kanskje kunne skape litt uro i nervesystemet å gå 500 meter her i dag. Men Ådne, han er nok der han skal være i morgen, det er jeg ikke i tvil om, for han ser svært så opplagt ut her nede. Vi er kommet til det 14. paret med Harri Ilkka fra Finland. Finnene har en løper med, og In Shol Shoy fra Nordkorea. Ja, det er Ilkka som har skøyta på streken, og det vil ikke starteren ha noe av. Ja, da, altså med en gang de er borti streken med skøytehjernet sitt, så blir de kalt tilbake. Så blir de kommandert frem igjen. Skøyta litt bak streken da, Ilkka. Så går det bra det her, skjønner jeg. Ja, han holdt de relativt lenge, men det går bra. Og det er finnen som har en ledelse. Åpner på 10-1. Det er samme åpning som Ritsma i forrige par. Ja, fint å se på dette her, Harri Ilkka, men det går ikke fort nok. Men det er flotte bevegelser, og i hvert fall med tanke på sprint, så er det ikke alle som går så pent, men du får ikke noe for stilen, som Køperen sa her om dagen. Det gjør ikke det. Og det er lenge siden det har vært en sprinter fra Finland som virkelig har tilhørt verdenstoppen i sprint. Ser ikke ut til at Ilkka klarer det. 38-48 og Choi 39-59. Ja, vi må vel helt tilbake til Leo Linkovesi for å finne en finsk sprinter av verdensformat. Ja, han var sprintverdensmester. Det var vel i 72 i OL-året, der han ikke fikk medalje, men han var, så vidt jeg kan huske, nummer 6. Ja, og så ser det ut til at de skal preparere isen igjen her. Og det er altså Ove Jens Mey som fortsatt leder da, med 37-14 foran Toshiyuki Kuroiwa, Japan, med, der forsvant det, 37-18. Og på tredjeplass, nok en japaner, Yonushi Inoue, med 37-26. Og da kommer det til å ta en 15-16 minutter før vi skal ha det 15. paret av gårde. Og
Det er vel også helt nødvendig at de preparerer isen såpass mange ganger i dette regnværet her, for regnet det legger seg jo på isflaten. Det blir en såkalt sandpapperisen som vi omtalte så mye her under 5000 meteren. Det er klart at sprinter er jo lider like mye av dårlig is, det må kanskje mer enn det overhanderne gjør. Og skal de jo, da er det jo krefter ute og går her som ingen andre har. Og det er jo går jo på hundredeler da. Og så er det helt klart at fransk fjernsyn, de synes det var artig med denne episoden med Roland Brunder, som et par ganger må ned på rumpa her. Kommer seg mestlig opp igjen et par ganger han, og kommer seg også over målstreken, men da falt han igjen. Men det var heldigvis ingen problemer for Roland Brunner. Og mens vi vanner her nede, så setter vi tilbake til studio og Thor Eggen. Ready? Nou, echt stilstand is anders, maar goed, dat is een oud verhaal en dat hebben we meer gehad vandaag. Liu in de binnenbocht, Ban en Li, de Koreaan, buiten. De Chinees opent, ook alweer onder de 10 seconden, dat doen bijna al die Oost-Aziaten. 9,98. Dat gaat een beetje lekker door, zeg, die Chinees. Ontzettend een mooie bocht rijdt hij. Prachtig. Hij springt van het ene been op het andere been. En dan verliest hij iets snelheid op het rechte eind. Maar opnieuw wordt hier een gave 500 meter afgeleverd door een Oost-Aziaat. In dit geval de Chinees Hongbong Liu. 7. Daar staan ze weer. Kinsel in de binnenbaan, Song in de buitenbaan. Nu dan goed weg. Ja, die man is al 29. Zo gauw bukt hij niet meer. Tiende takter her. For i det forrige paret, det 15. så kom Yong Chol Li inn på en 10. plass. Hongbo Liu fra Kina, 37-66 i personrekord og 10. plass. Yong Chol Li, Korea, 38-38. Ja, det virker som de har sett litt på japanerne da, når det gjelder sprint, for de legger inn her på ryggen disse kineserne også. Ja, hadde litt problemer ved utgangen der, men det kan bli en bra tid også på Song. Ja da, 37-58 på Chen Song og Yiri Kunshul 40-92. Går inn på 9. plass, Song fra Kina, og blander seg jo inn her like bra som de beste russerne faktisk. Ja, overraskende dette, Kai, at kineserne går så godt. Jeg husker 10 år tilbake i tiden, hvor vi var på en tur bort til Kina, og da drev kineserne og målte vinkelen på skøyteskjæra som vi hadde lagt i isen. Og da var det på det nivået der. Det er klart at på 10 år, når de begynner med blanke ark, så er det klart at, og de vet hva de driver med, så må det resultere i et eller annet, og det ser ut som kineserne har noe på gang nå. Hyggelig å vite at de 4 S'er kanskje har lagt grunnlaget for kinesisk fremtid på sprint. Nå var ikke vi typisk sprintere da, men det kan vel, jeg vet ikke om de fikk noe ut av de målingene sine heller, men det er klart at de jobber seriøst med saken. Vi skal ha en ny kineser, Yun Dai. Han har en personrekord på 37-84. Han møter jugoslaven Slavenko Likic. Og vi vet som sagt lite om kineserne da. Men ut fra det vi har sett i de 2 siste parene, så skal vi kanskje se nok en god 500 meter. Ja, kom de godt av gårde, og det er kineseren som er absolutt den raskeste og kjappeste av de 2, og har en soleklar ledelse opp til passering på 10-1. Det er 2 tiendeler dårligere enn Liu, som gikk inn på 37-66. Hadde litt dårlig inngang her på innersvingen, men kom seg bra ut av svingen, og jobber bra nedover vekslingssiden. Og med siste ytre så skulle ikke det være noe problem for Dai. Det har han da heller ikke. Litt ustøv var han, men ikke noe som hindret han tidsmessig.
Det blir ikke fullt så bra han. 38-51 på Dai og Likic 43-81. Ja, det er vel den dårligste tida så langt. Til tross for et fall på Brunner her, så går Likic inn på 34. plass, mens altså Dai fra Kina får det til nummer 25. Så skal det bli spennende å se hva Olaf Zinke fra Tyskland er god for. Han har vel sine sterkeste distanser på 1000 meter og 1500 meter. Og det er jo stort sett det han har konsentrert seg om denne sesongen. Han tilhører vel faktisk en av outsiderne, han på 1500 meter i morgen. Ja, det har, selv om 1500 meter for Olaf Zinkes del har stort sett vært 400 meter for langt, så er det klart at han vet vel det selv og har vel forhåpentligvis gjort noe med det. Og Olaf Zinke, han skal gå mot Csaba Madarács fra Ungarn, som ikke har en personrekord som er under 40 blank ennå. Mens 25 år gamle Zinke, han har en personrekord på 37-74. Ja, så er ungareren veldig hissig her, han. Han klarer ikke å vente på skuddet. Skal han komme under 40 blank, så må han kanskje 20 starte med en 5 meter. Ja, men det er vel alvorligere ting på gang. Hvis han ikke klarer å holde seg i ro nå, så går vel turen hjem igjen til Ungarn ganske fort. Det er jo litt irriterende for Zinke dette år, da. Men nå har jo han sjansen til å prøve seg på en rask en, da. Ja, det var nettopp det han gjorde. Han prøvde seg, Olaf Zinke, nå. Og dermed så står det uavgjort, 1-1. Og nå, gutter, nå må dere stå stille. Tida går, og isen blir ikke noe bedre. Nei, den gjør ikke det. Regnet kommer like mye nå som det har gjort hele tida. Skal vi se om de kan klare å komme i gang da på tredje forsøk. Ja, det gjorde de heldigvis. Og det er Zinke som er den klart raskeste av de to. Har en 3-4-5 meter blir det opp til passering på 10-3. Ja, den dårligste åpningen så langt i dag. Kanskje vel litt mer bakover enn de fleste andre som går denne 5 meter, men nå har han mye større fart og ble hindret også. Ja, det var vel kanskje ikke mye. Han passerte ungareren på utsida. Skal vi se på den siste indre Zinke. Du kommer litt langt ut, men ikke noen problemer. Et bra gjennomført løp av Olaf Zinke dette her. Selv om det ikke blir den helt store tiden. 38-40 mot Madarács 40-41. Ja, det var like bak den personlige rekorden for ungareren Madarács. Han har altså 40-25 fra før. Og så ser vi her at han ble litt forstyrret der, Olaf Zinke, i vekslingen. Han blir nok det. Ja da, det er litt i tvil om det blir noe disk på den der. Han var vel ikke borte inn. Csaltbalo fra Romania. Han har en årsbeste på 39-17. Han er 20 år gammel. Mens Jiri Musil, han er 26 år og har ikke kommet under 40 blank enda. Det er så vidt han har kommet under 41 på 500 meter. Så Csaltbalo, han skal altså avgjort være den beste av disse to. Ready. Ja, raskt ut Csaltbalo. Høyreist i takten, kommer seg ned på isen etter hvert.
Og så begynner det å gli litt. Men det blir ikke den helt store åpningen. 10-6. Da er det 3 tiendeler dårligere enn Sinke i forrige par. Det er overhand åpning, om vi kan kalle det det. Og litt dårligere enn det også. Han ble som du sa, Ove, han ble løpende opp og kom seg ikke ned på isen før faktisk helt inn i svingen her. Og med denne parten så er jo hverken indre eller ytre noe problem. Det går ikke så veldig fort med disse to. Men Stolt Balo er bare 20 år, og han satser på all round. Det ble 39-70, mens Musil 42-20. Da er det et par gode sprinterer igjen, og da tror jeg oppsummerer toppen her før det. Ove Jensemei leder med 37-14. Toshiyuki Kuroiwa nummer 2, 37-18. Og Yonishi Inoue 37-26 nummer 3, så følger Dan Jansen 37-46. Og på delt femteplass Yasunori Miyabe 37-49 og Gerhard van Velde samme tid 37-49. Ja, og som dere kan høre, det er en god del nederlendere på tribunene her. Og de håper på nå er selvsagt Ari Løf, som kanskje kan være av klasse med van Velde. Og han møter altså Bo König fra Sverige, som vil ha sin sterkeste distanse på 1500 meter. Ari Løf, han har 37-50 år, er blitt 22 år, og kan vel med et heldig løp komme seg inn blant de 10 beste. Ja, bra start på de to, og det er Ari Løf som har en liten ledelse på König opp til passering. 10-1. I et samme som Dai, som har 38-51. Han måtte dra ut skjæren sin for å få inngangen til å stemme Ari Løf her, men han kom seg bra gjennom svingen likevel, synes jeg. Så glir han ut skjærene så godt han kan på vektsvingtiden. Har litt problemer i den innersvingen her nede med Hanna, men det går brukbart likevel. Men han var ikke heldig med siste indre. Han vinner ikke så mye over König som han nok skulle ha gjort. Det ble ikke bedre enn 38-61 på Ari Løf og Bo König 39-06. Ja, da ble det en 28. plass og sikkert litt skuffet for den andre av de nederlandske spesialsprinterne. Ja, han var med da han måtte ned og justere litt for å få inngangen til å stemme på ytringen her nede. Og det er klart at det forstyrrer hele løpet det. Ja, og det samme gjentok seg i siste indre, og da er jo løpet spolert. Så kommer den siste av disse gode japanske løperne. Yukinori Miyabe, 37 blank, har han som årsbeste. Han er 23 år. Han har trukket som makker Pavel Abraskiewicz fra Polen, som er 21 år, og har en personlig rekord på 38-22. Det skal bli spennende å se om japanerne kan komme med nok en sterk løper. Denne Miyabe har jo ikke gått tidligere i verdenscupen i år. Det er Yasunori Miyabe som har vært på det japanske laget. Inoue og Yukinori Miyabe, de har kommet inn på et senere tidspunkt. Ja, så hadde japaneren litt problemer med å stå stille, og er litt uheldig også i starten. Og det kommer etter hvert, men det er Abraskiewicz som har en liten ledelse, 10-2. Ja, det er dårligere enn de andre japanerne. Det er 2 tiendedeler bak japanerne her, det. Og det skyldes veldig dårlig start av japaneren. Veldig dårlig start. Ja, han var uheldig der. Skal vi se om han er heldigere nå i siste ytre. Han har ingen problemer med Abraskiewicz og vinner paret helt klart. Men det blir vel ikke den helt store tiden ut av dette. Ja, nå over 38. 38-12 på Yukinori Miyabe. Og Pavel Abraskiewicz 38-74. Ja, en 18. plass så langt på Miyabe, og da dårligast av de 4 japanerne. Ja, da står det bare ett par igjen på denne 500 meteren. Det er Joachim Karlberg fra Sverige,
Sveriges fjerde representant på denne 500 meteren. Han er jo ingen typisk sprinter. Han er jo allrounder. Og det er også parkkameraten Alessandro Detadei, en 20 år gammel italiener som vi vel husker best fra da han sto øverst på seierspallen på 500 meter i EM i Herrensen i år, da sammen med landsmannen Roberto Siegel. Og så har dessverre Tadei ikke stilt til start, og Joachim Kahlberg avslutter denne olympiske 500 meteren ved å gå alene. Skal vi se hva Joachim kan klare. Vi kan ikke forvente for mye av han. 10-7. Ja, det er den dårligste åpningen i dag, det. Ja, Joachim har store problemer i yttersving her. Han har jo da den dårligste isen av alle også, for nå går jo han i det absolutt siste paret etter vanning her. Men han har vel ikke noe mulighet heller for å klare noen av sine svenske lagkammerater. Nei, det skal godt gjøres. Vi har Bo Koenig på 39.06. 39.06, det klarer ikke Joachim Kahlberg denne gangen. 40.71 ble det på Joachim Kahlberg, og 38. plass. Det er vel med Joachim som det var med Rinderitma, tenker jeg. Han vil vel gå en 500 meter for å få litt spenning i låra til andre oppgaver litt senere i uka. Og da ser vi at nok en gang, som i OL i Calgary 1988, så er det Ove Jens May fra Tyskland som vant 500 meter på 37.14 foran Toshiyuki Kuroiwa fra Japan, som fikk 37.18. Nummer tre, Inoue, også fra Japan. Sølv og bronse til Japan altså. 37-26. Og som vi også kan, eller som vi så, en litt uheldig dag for Dan Jansen, som bare ble nummer fire etter å ikke blitt dårligere enn nummer to i noen av de 500 meterne han har gått i verdenscupen i år. Og så nok en japaner på femteplass, Yasunori Miyabe, 37-49. Og så hyggelig nederlandsk innsats, unge Gerard van Velde på femteplass, og med tiden 37-49. Og den siste poengplassen? Det var delt femteplass med Miyabe, så de deler femteplassen og får da halvannet olympisk poeng hver, går ut ifra. Det gjør de nok, og det er jo helt klart at japanerne virkelig har levert flott innsats på denne 500-meteren. Og det var jo nære på nå at de skulle ta sin første gullmedalje på sprint, men tyskeren Ove Jens May, han lurte alle nok en gang.